Hvordan skal jeg klare å få opp det trærne der? Hvordan i alle dager skal jeg klare å løfte opp det trærne der? At det ble politi etter meg. Ja, takk. Det var så enkelt da. Genialt. Jeg ønsker å starte videoen her med å si tusen, tusen takk til deg som ser. Tusen takk for at du ser på mine videoer. Jeg setter utrolig stor pris på det. Har ikke så ekstremt mange visninger. Har egentlig generelt egentlig aldri hatt det heller. Men jeg vil bare si at jeg setter utrolig stor pris på det som ser på mine videoer. Alt jeg produserer og lager på kanalen. Jeg synes det er kjempeartig at dere gjør det. At dere finner mine videoer underholdende. At til dere som kommenterer også, så synes jeg kjempeartig at dere kommenterer. Det er artig å ha en del av dere. Jeg bryr meg utrolig masse om dere. Som dere, og det mener jeg virkelig fra hjerterota mi, altså jeg mener virkelig. Så vi er tilbake her i GTA, så jeg sa selvfølgelig i forrige episode av Autoshop-videoen, vi skal tilbake her, vi skal da også gjøre litt denne oppdrag. Og det som jeg virkelig digger med denne Autoshoppen her, at de har denne oppdragene her, og de er faktisk veldig unike. Jeg er veldig, veldig glad i dem, jeg har gjort 3 stykker allerede. Jeg må virkelig si at dette er liksom en ny sånn favorittgreie å gjøre, mer eller mindre, for at jeg finner i alle fall veldig stor glede av det. Så jeg har selvfølgelig importert denne flere biler. Krigeren min, som jeg har her til høyre her, har selvfølgelig tatt oss oppdatert med en annen livery. Vi har selvfølgelig Stormen-biler, vi har Deluxon, og så har vi selvfølgelig Comet Retron, som er der i en klassisk Porsche. Ombygd til RWB. Så vi skal da også gå over her nå på Available Contracts på jobbord her nå, og så har vi muligheten mellom The Prison Contract. Da skal vi ta også drept noen agents, på typisk på prison og sånn. Locate Mirror Shield Base, Operation Steel is Secret File, ser det kjedelig ut. Og drive så mye cash du kan. Jeg synes i alle fall at Prison Contract høres veldig spennende ut, så jeg får ta altså lunsje den på on my own. Find a way to get over the prison perimeter fence, og så har vi Inside Man. Så vi tar også kjøre på med den aller første her nå, så har vi kjøre på med Inside Man, som er da det første prep-worket å gjøre. Så vi tar selvfølgelig og henter ut Stormen-biler. Jeg tenkte å bruke oppressoren, men jeg synes det er mye fetere, jeg synes det er mye artigere å selvfølgelig kruse i verdens feteste bil som vi har i GTA. Selvfølgelig Stormen-biler har sånn sjekke på det, flinse. Sjekke på det her. Ikke bare dere, men den også. Det ser ut som den er lynrask. Jeg generelt egentlig digger dere biler her. Jeg synes den ble dritfet nå som liksom fikk på liksom det rette liveryet og rette fargene som akkurat som ønsket det. Vi skal da også dra til Richman. Jeg er veldig usikker på egentlig på hvor han er, men vi skal tydeligvis ta også hente opp Lil D, som er da kusina til Santa. Som er da hun der kjæringa som driver dere ut og shopper med han der KGG eller sånn. I don't really know, man. Altså. Jeg bare gjetter. Så skal vi se her nå. Go to Richman, her har vi en, og enter the Lil D's Remus. Alright. Må vi... Hvorfor kan vi ikke kjøre Stormen-biler? Hva mener du? Som jeg... blir med i bilen hans? Når jeg har verdens feteste bil, og du har en rød, stygg bil, og så har jeg verdens feteste bil! Ok, det er greit. Det er greit. Oi, du har NOS, du! Hey! Du har Jedi Turbo, du. Mann! Prøver vi ikke å ødelegge den, jeg vet ikke om vi kan ødelegge den heller, eller om vi skal prøve å unngå å ødelegge den. Men rastbil da! Rastbil sitter egentlig ganske litt på veien nå, faktisk. Men det er mye mer glad i stormbil da. Sorry for å si, ass. Så vi skal... Hvor skal vi da? Skal vi inn her? Vi skal ikke ta ut noen eller sånn, skal vi det? Wait for Lil D to deal with that associate. Alright, skal vi ta så skru av lysene da. Kanskje ikke virker så veldig, veldig søss her. Jeg kan faktisk... Ok, jeg kan ikke snu bilene. Alright, da skal jeg se. Da får vi se på hva som skjer. Jeg føler at det kommer et eller annet skytning her nå. At det kommer en høy med politifolk, eller... I don't really know. Jeg føler at denne bilen her er litt søss som står her. Men ok, det er fint. Den er grei. To the gang hideout. Ok, så vi skal faktisk altså... Vi skal ta oss faktisk blaste folk, ja. Ok, vi skal ta oss gi noen folk juling. Ja, det er kult. Alright, vi skal ta oss gi noen juling her. Den er greit, ja. Men seriøst, er det en rask bil, ass? Jeg kødder ikke, det er en veldig, veldig rask bil. Skal vi se, da kommer vi opp her, og vi skal ta til gang-outen. Her har vi vært før, på et eller annet oppdrag. Og vi skal inn her, da. Ok, så vi kan ikke gå, liksom. Mest du liker. Alright. Kan jeg gå ut? Ja, jeg kan gå ut. Alright. Yo, Seth told me you was working with Lil D. Ja, KGG, hold kjeft. Jeg skal sitte i bilen, jeg sitter i bilen kanskje. Jeg sitter i bilen. Jeg har en følelse på at dette kommer til å skje, ass. Altså, for real liksom. Jeg må følge med på hva som skjer, ass.
Hvor ble den av han? Stakken av bare? Se her da. Skal ikke jeg få lov til å være med på moroen, hæ? Skal ikke jeg få lov til å være med på moroen? Åh, der er den da. Hvor kom den? Hvor er det du kom fra da? Ok, let's go, let's go, let's go, let's go. Jeg så godt det gikk inn der da, bro. Hva er det svarteste? Her kan ikke vi... Åh, ok, vi kan ikke dra her, nei. Kanskje med håndbrekka? Vil jeg ikke håndbrekke heller nå? Drifterbiler? Mest sannsynlig ikke. Ok. Ja, du... Alright. Det var såpass, ja. Ja, du gjorde det ikke pent da, kompis. Du gjorde det ikke pent hele tatt. Kan ikke du ta seg opp for deg, hæ? Sitte på her og så ødelegger bilen din, eller du ødelegger selv bilen din for din egen bil til å bli ødelagt. Da får du ikke skyte på den. Tulling, ass. Men sånn som jeg opplever alle fra GTA, så skal du escape. Pysa, escape. Du skal møte deg med ill! Her er det jern mot jern, brorsan! Ut! Er det to eller det en? Er det to eller en? Men jeg klarer jo ikke noe som helst, da. Ha det bra, ha det bra. Ha det godt. Ta frem sniperen. Der lød den. Nice. Veldig greit. Veldig godt. Og så er det egentlig bare tatt og strake av en rett hjem til utshoppen, hvis ikke det er helt feil. Eller kanskje ikke. Nei, det er mulig at vi skal ta oss og ta av noen flere. Det har vært kult. Det har vært veldig, veldig kult. Men jeg regner med oss skal ta med til autoshoppen for å ta oss og gjøre det neste prep-worket før vi tar oss og gjør selve, på en måte, jobben. Og da skal vi... Politistasjon, ja. Ok. Alright. Nå skal vi få i hvert fall drept, du. Eller kanskje ikke? I don't really know. Oh, that's it. Deliver the Remus to the auto shop. Ok. Så han basically stakk inn på politistasjonen, da. Ok, han... Jeg vet ikke. Det er fullt mulig at han bare meldte inn i folk eller sånn. Jeg har virkelig en annen sted. Kanskje... Det er kanskje gjorde da. Kanskje han meldte noen til å få ham inn i fengsel. Og så jobber min til å få til å stemme ut. Nei, I don't really know. Jeg har virkelig en annen sted, altså. Men nå har vi alle for Remusen, da, til Lil D. Så jeg fikk den i alle fall fullført mission, da. Det er jo dritfett. Jeg ser jo ikke akkurat helt. Jo, der er bilen, vet du. Der er bilen. Oi, beklager. Det var feil. Vi skal prøve å komme oss inn her nå, og så skal vi ta og så gjøre... Nei! English Dave, hold kjeft deg! Orker ikke å gjøre noe mer oppdrag for deg, din lille drittunge! Nei, men seriøst, English Dave er seriøst en ordentlig drittunge, for du... Jeg har ikke muligheten til å... Jeg må svare, liksom. Jeg må svare, så må jeg velge et valg. Nei! Drit i å ringe meg. I hvert fall nå skal vi ta oss og gå over på å finne et access point. Vi skal finne en måte på å komme oss over prisons parameter fenster. Og det er sikkert masse electrical shit i også. Så vi skal tydeligvis ikke... Ok, skal vi kanskje ta helikopter da? Det er jo fullt mulig at vi skal ta helikopter også. Det har vært en... Ja, ok, kanskje jeg tar oss og hopper helikopter. Og så tar vi en fallskjerm. Åh, her skjønner bilen da. Ok. Det var såpass, her kan det jo politifolk også. What? Hva for er to stjernes for? Jeg har ikke gjort en dritt! Hva for er to stjernes for? Jeg kjørte forbi en politibetjent, og så gir du meg to stjernes. Steike, du har røyka sokken dine. Forbannet kål, ass. Du har ikke... Hva skal du ta meg for, da? Hæ? Hva er det du skal ta meg for, da? Hva skal du drepe meg for? Jeg skjønner ikke, ja. Hvorfor skal... Jeg skjønner ikke. Hva skal dere? Har ikke gjort noe som helst? Jeg kjørte forbi en politimann, liksom. That's it. Jeg skal gå og legge dere, da. Gå og pensjoner dere. Gamle politimenn. Nei, vet du hva? Jeg forstår ikke det veien her. Jeg kjører rett frem her. Jeg kjører rett frem her. Jeg forstår ikke det veien her. Jeg forstår ikke veien. For vi kan jo bare gjøre sånn her, sant? Gjøre sånn som det her. Og så... Alright! Search the movie set for a trailer carrying stunt ramp, ja. Ok, det er filmset som er pågående her, da. Her har vi selvfølgelig Meriwether patrolbil. Den her private property, ja. Det er det, ja. Jeg liker at det var egentlig ingen som snudde seg. Ja, hva er du for en? Du tålte jo all verdens, du. Ok, vi tar frem Big Boys da. Ta frem Big Boys da. Død den? Ok. Du dør ikke, du. Du får fortsatt livet, du.
Ok, da må vi bare skusje. Nei. Du dør ikke, du. Ok, han her dør ikke, han. Smekke deg av. Nei. Nå skal du vekke opp til livet, plutselig. Glem det. Jaha, når han ikke vil dø, hva er det vi gjør da? Da får han bare ligge der, da, så lenge han ikke gjenoppstår fra det døde. Skal noe flott, ok? There we go. Vi skal ta og kjøre en rampe, ja. Ok, jeg skal ta og kjøre inn. Det synes jeg er veldig spennende. Det synes jeg er veldig nytt. Men det er greit. Det er veldig, veldig greit. Lose the cops. Ja, det skal jeg nå få fiksa. Nei, nå kommer det spillere av, du. Nå kommer det spillere av her. Skru av musikken. Her er copyright. Felix! Fjern politiet! Åja. Satt jo politispenger, da. Jeg hadde mistet politiet, han også. Så får jeg selvfølgelig politiet til meg, for han der Felix har politispenger til seg. Er det mulig? Og så får jeg enda mer, vet du. Og så får jeg enda mer, og så har vi andre spillere som er her med en sånn jævlig sånn uknuselig bil, da. Hva skal vi gjøre med dere, da? Hva skal vi seriøst gjøre med dere? Nå er jeg veldig sikker på hvor jeg skal også. Der da, gi meg fart, kom igjen nå. Gi meg fart. Ja, det er din skyld, Felix, det er din skyld. Felix, din skyld, din potet. Tusen hjertelig takk, der ja. Tusen hjertelig takk, men nå er jeg politibry av deg. Åh, hadde nettopp mistet politiet! Hvor er vi skal han da? Wow, ok! Ja. Hvordan skal jeg klare å få opp den der da? Hvordan skal jeg klare å få opp det trallene der? Hvordan i alle dager skal jeg klare å løfte opp det trallene der? At det ble politi etter meg! Ja, takk. Det var så enkelt da. Genialt. Ok, her skal vi inn, vet du. Her skal vi inn opp med jordbæreåkeren, skal du si. Jordbærseileren. Og her står også my man, Lil D. With a little D. Hoppa. Oi, oi, oi. Oop. There we go. Sånn. Kult. Gone will later set up the set trap for use during the contract ramp. Den er grei. Leave the area. Og hvem er du da? Hvem er du, mann? Kan jeg få ta bilen av deg? Nei, det er du som skal følge deg. Det var ikke little D. Det var en annen kiss. Ok. Den er veldig grei, du. Da har vi i alle fall kommet oss så langt. Da skal denne typen der sette opp den stunt-rampen nå, noe som er veldig essensielt. Og da begynner vel the big shit. Så da, folkens, da er det på tide å gjøre det hit selve arbeidet. Break into Bowling Broke and assassinate all the targets identified by Lil D. Og det skal vi selvfølgelig ta oss gjøre og kjøre på med nå. Min erfaring fra denne oppdragen her er at de er faktisk litt utfordrende. Ikke de er kjempevanskelige, men de er ikke kjempelett heller. Så det jeg skal kjøre på med er hvilken weapon loadout. Er rett og slett en heavy sniper, heavy pistol, mini SMG og sticky bomb og en kniv. Så da tar vi oss og kjører på med det. Vi tar oss og lunsjer jobben her på egenhånd. Selvfølgelig ønsker vi å ta oss og spille her på egenhånd. Vi tar den eneste bilden som er muligheten til å velge imellom. Og så har vi muligheten til å velge andre stil. Det har vi. En stilig, kul stil her som jeg kan ta oss og bruke som ser litt eksklusiv ut. Den der var egentlig så fin. Den var ganske nice. Ready to play. Nei, let's go, folkens. Let's freaking go! Ta oss og legge den store tommelen opp videoen da, hvis du greier å tro masse der. Sess and screw set at the ramp nearby. Use the gym to perimeter fence and access the prison. Ok, hvor er den da? Har vi en liste med sånn utforplass her? Ok, det... Alright, ok, det er såpass, ja. Det der var ikke helt forberedt på om vi skal ta seriøst gjøre det der. Altså, nå har jeg med meg en sniper, liksom. Jeg tror vi skulle gjøre det her stealth. Men det skulle vi overhovedet ikke gjøre. Tror du noen... Jeg tror ingen kjenner å merke at det blir bare som flyvende over gjerler. Altså, er du gæren? Ok, vi prøver. Let's freaking go. Woohoo! Åh, syke. Ja, hva skjer her da? Da har vi allerede fått drit med politi. Nei! Det der er så jævlig barnslig, ass. Det der er så jævlig barnslig. Hvordan kan vi gjøre det her på best mulig måte da? Har vi folk her? Kan vi kjøre her? Det kan vi sikkert ta oss gjøre. Jeg føler at jeg må komme meg på taket, ass. Skal vi se? Aha. Let's go. Det gikk fint. Ja da. Let's go, sier jeg bare. Let's go.
Her er vi security også. Ta ut dem. Ta ut deg. Så har vi security. Eller ikke security, men vi har folk her i lufta. Der, ut med deg. Og ut med deg. Ut med deg, se. Ut med deg, se. Ja, ok, jeg tror ikke annet ikke, se. Fint. Veldig, veldig greit. Skal vi se. Enda folk her. Kom hit da. Har vi enda der? Ok, kom hit da. Kom hit da. Hvor er det vi skal ta ut den da? Ta ut deg. Sweet. Da får vi ta ut i alle fall dem. Har vi enda helikopter? Kødde vi enda, liksom? Jeg skulle kanskje ikke ha valgt sniper, hvis jeg tenker meg om her, egentlig. Jeg skulle kanskje ikke ta oss gjort det. Her gjemmer jo agentene seg overalt her også. Men allerede, wow, allerede så er det kommet egentlig ganske langt, og noe som er ganske greit. Nå er det fullt med at det kommer en fyr her også. Ok, hopper ned. Jeg tror ikke det er lurt at jeg hopper ned her, egentlig, for å være ærlig. Kjør jeg på. Her var det ingenting. Prøv å komme oss opp, i hvert fall, da. Sweet. Ok, let's go. La oss gå opp. Flytt deg. Flytt deg, da tok jeg nettopp ut, bro. Han tok nettopp ut deg, liksom. Hvor har vi han da? Hvor har vi han? Det må jo være appen deres her. Du skal ut. What? Hvor er de, man? De springer. Jeg kan ikke hoppe ned, vet du. Her kan jeg prøve å hoppe ned. Altså, det her er jo seriøst ekte James Bond her. Der har vi en. Ha det godt. Kom ut nå. Sweet. Ok, neste spiller. Eller neste agent ble det kanskje. Han stakk vel unna han. Kom igjen da, hvor er han da? Her er han. Fantastisk, da har vi han. Nå skal vi ta oss rescue Lil D. Beklager, dere er elendige. Vækk med dere. Kom igjen nå. Skynd oss. Shoot panels, et eller annet. Kan vi komme oss... Ja da. Noe på utsida, ikke vi da? Og vi må gjennom frontgate, og det er USA. USA, du må komme gjennom frontgaten. Det var ikke noen andre plasser, det er det. Så vi skal gjennom her. Ok, den er grei. Kapisj. Den er veldig, veldig grei. Nå har vi bare fått ta det buss her nå. Det var ikke biler som jeg egentlig ville ha. Den andre er ute i RS-en. Vi klarer å få komme oss ut da. Det gjør bra. Ok, veldig fint. Ja, komme oss på utsida, ja. Så kan vi gjøre det. Destroy the panel. Ja, hvor er panelene da? Hvor har vi panelene da? Altså, ser du ut som har gjort det før? Ser du som har vært der før? Nei! Forferdelig dårlig instruktor, ass. Er det herre som er panel? Det er dere som er panel? Det er det, vet du. Skal ikke rann og bange, skal ikke komme inn i fengsel. Det skal ingen veldig ting, skal jeg si. Ingenting. Ok, fantastisk. Nå kommer det ut. Det kan jo dritt i. Nå har vi i hvert fall det jeg vil ha da, med biler. Vi har alt egentlig. Og det er derfor, ja. Har vi ene person her? Lily, let's go, man. Yo! God damn, bro. Ok, let's go, Lily. Let's go, man! Herregud, det var sykt. Det var veldig sykt. Plutselig kom det 100 biler nå. Nå har vi seriøst, nå er det 4 stjerner eller så. Det går greit. Veldig greit, hæ? Det går veldig greit. Ok, hvor skal han da, bro? Hvor skal han? Skal vi hjem, eller? Nei, jeg har Remus din nå. Hva er det for noe? Ok, det er sant, ja. Ok, da forstår jeg. Jeg burde på gammel svartis her, liksom. Vi kjøper ham.
Nei, da vi kan ikke kjøpe dem. Vi kan akkurat ikke kjøpe dem. Ok, fett. Da har vi klart det i hvert fall. Nydelig. Oppdraget, folkens. Oppdraget er fullført, og så gir de meg fortsatt en sånn komplett, det skjønner jeg ikke. Når de skulle gi meg, hva var det, 2 millioner for Kaio Perico heiste, fikk jeg den konflutt. Når de gir meg nå 200.000 eller 157.000 nå, så gir de meg en konflutt. Altså, hva i svarteste, altså leverer jeg meg i en sjekk, eller kan ikke jeg vipse, eller altså hva i svarteste er det tullballere her? Jo, tusen hjertelig takk for det da, men nå skal vi tydeligvis ta oss og enter av police station. Jeg vet ikke om her er et oppdrag, eller hva i alle dager her er. Men ja, vi kan godt ta oss og gjøre det, og så får vi se på hva her bringer oss til. Åh, nå blinker noen greier her også. Åh, er det kanskje en bil? Er det en sånn exotic bil? Det er fullt mulig det kan være også. Vet du, da er jeg mer keen på å gjøre det, ass. Jeg er mye mer keen på å hente en sånn bil. I svarteste ræver nå. Avgrag, ja! Så da får jeg jo tatt også gjort masse greier i dag, ja. Altså, seriøst, jeg får planlagt å drepe folk i fengsel, og stjerne movieprops til Salomon, og jeg vil si at denne 45 minutter her fikk 10 000 forlore, sånn 4 av 10, ja. Ok, jeg har returnert så mange, ja. Men da vil jeg si at jeg har vært veldig, veldig effektiv da. Og det er veldig, veldig stilig. Men vi har fortsatt det politigreiene da. Vi har fortsatt dem. Nei, men i hvert fall, se her da. Nå fikk jeg selvfølgelig tilbake den her sykkelen. Det er tydeligvis min personal vehicle. Jeg har ingen annen spørsmål hvordan jeg har laget den der havnet på personal vehicle greier. Så jeg har nesten aldri brukt en sykkel jeg gjør. Men da vil jeg si i hvert fall tusen, tusen takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så til en lenge en stor tommel opp, til en lenge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes. Ta oss abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, tusen takk for å se på min video i dag. Ha det godt.